I dag forsøker jeg å gi en utfordring til flere kjente personer for å sette søkelyset på den globale pandemien som er vold mot kvinner. Fokus forsøker i år å sette søkelyset på tematikken på en annerledes måte, med mye alvor og et snev av humor. Her kommer Pippi Langstrøm, kjola hopp, kjola hei, kjola hopp, sassa. Her kommer Pippi Langstrøm, her kommer faktisk ja. Har du sett min apa, min filleluta lilla apa? Har du sett herr Nilsson, for jeg heter faktisk så. Har du sett min villa, min villa, kulla villa? Villa, vil du veta, varfor villaen heter så? Jo, for der bor jo Pippi Langstrømpe, kjola hopp, kjola hei, kjola hopp, sassa. Der bor jo Pippi Langstrømpe, der bor jeg faktisk, ja. Det er inte illa, jeg har jo apa, hest og villa. Kapser full med penger, det er også bra å ha. Kom nu alla venner, alle kompis som jeg kjenner. Nu skal vi leve loppan, kjola hei, kjola hopp, sassa. Her kommer Pippi Langstrøm, kjola hei, kjola hei, kjola hopp, sassa. Her kommer Pippi Langstrøm, ja, hun er faktisk ja. Jeg vil utfordre Hennes Kongelige Høyhet, Mette Marit, statsminister Erna Solberg og Petter Stordalen til å synge litt av sin favorittsang for å vite motstand mot vold mot kvinner.